Johannes og Tarjei, i 2014 så viste dere frem et til da ukjent talent, nemlig som pøbelmakere. Det var snakk om litt herverk, rett og slett. Noe dere også ble bøtakt for. Kan dere fortelle egentlig hva som skjedde? Det var en gang. Bra start! Bra start! Tre joviale gutter som var på landslaget i norsk skiskyting. De var i Pokloka, en ufattelig kjedelig plass. Ole Einar hadde lagt seg. Og vi tenkte at nå kan vi gå og bare finne på noe sprell. Så tok vi oss en øl eller to. Og så var det at vi tømte noen bildekk for luft da. Og vi tok jo det vi syntes var artig å ta. Hvem var det da? Nei, det var svenskene. Bra! Og så var det, Bjørn Dahlen. Hvordan var fordelingen? Hva var planen? Det var en tredel fordeling da. Ja. To heier. Det var en som tok ut luft. Så var det en som holdt vakt. Og så var det en som sto og lo seg helt. Jeg tror egentlig det var Tarjei som var mest ivrig ned med hjulet. Jeg lo, og Emil holdt litt vakt. Og det var helt kanonkveld og beste kveld. Deilig! Hva var boten på? Hva var boten på, ja? Den var på 100.000. 100? Det er det verdt. Bra jobba. 100.000? Per stikk. Per stikk? Oi! Respekt! Det kanskje ikke vært. Det er det dyreste guttestreken jeg har hørt om noen gang.